hører du brølet fra fossen. Fra her vi står, så må lyden være øredøvende. Kjenner du kulden, fukten, ørsmå vanndråper mot huden? Brunt vann, grå stein, blå himmel, hvitt hus og rødmalt låve. Leonard Richard velger seg ikke de storslagne utsiktene når han finner sine motiver. Her er ingen mektige fjell eller fjorder i glittrende solskinn. Han maler liksom tingene rett på, sånn som de er. Men i utkanten bryter bildet sammen. Vi ser tverrsnittet av en bygning eller en maskin. Vi ser linjer i vannet som viser oss kreftene som beveger seg der. Kanskje gir de struktur til vannmassene. Kanskje gir de struktur til bildet. Hva ser han på, mannen på klippen? Hva tenker han? Leonard Richard har malt en ring rundt han, som for å si til oss, se her fort! Noe er i ferd med å skje. Måten han har malt på, så stiv og rett, gjør at det ser ut som om han kan tippe hvert øyeblikk.